Arctic Trucks ble startet av Toyota Island på 90-tallet. Og vi startet her I Norge I 98. Og vi bygger om 4x4-kjøretøy og selger utstyr til 4x4-kjøretøy. Vi I Drammen, Solbergboen I Drammen. Der flyttet vi inn I nye lokaler I 2019, og kjempefornøyd. Det har vi det vi trenger. Begge til butikk, verksted, serviceverksted, og lager og alt som vi kunne ønske oss. Vi kan omringe noen etter dekkstørrelsene, og dekkstørrelsen som vi bygger fra 32 tons til 38 tons. Det gjør vi begge deler på Isuzu, Toyota, Volkswagen, Jeep og Nissan. Nærmere. Og så I tillegg til det, der bygger vi brandbiler, politibiler, forsvarsbiler, kraftselskapet og mye forskjellig. Så det mange forskjellige ombygginger vi har. På de største og mest avanserte ombyggingene våre, der bytter vi også gir I akslene. Vi setter ned sperrer, så det mange forskjellige utsynsgrader som vi bygger om bilene på. Og så har vi veldig mye utsynsmonteringer. Vi monterer utstyr begge deler til privat bruk og profesjonelt bruk. Og så blitt veldig populært med overlanding og taktelt, kampere og topper bak på planene og køkkeninnretninger og mye rart, som veldig spennende og vi utgjør mye av. Når du bygger en bil og monterer ekstrautstyr, det nesten uendelig hva du kan få av ekstrautstyr. Og der går det I lys, det går I vins foran og bak, det går I sperrer på akslingene, det går I strøm, 220 volt, solceller, taktelt, takstativer. Det uendelig nesten hva du kan få. Så der har vi hatt helt opp til 300 timer I montering og utstyr på en bil. Når du kjøper en Arctic Trucks, da går du til din forhandler. Du kjøper bilen, utstyret og ombyggingen der. Og da får du samme garanti, du får samme service, og du kan få samme finansieringsmuligheter, leasing eller hva det sånn som på en original bil. Når kunden har bestemt seg for bil og utstyr og ombygging, da kommer bilen fra bilhavnet hit, så bygger man bilen, monter utstyret, viser den til biltilsynet, så går han herfra til forhandleren, som lever oss ut til kunden. Det morsomste vi har gjort, det vanskelig å si. Men det vi har gjort veldig mye forskjellig, og vi har gjort mye med våre kunder og egen ekspedisjoner. Og det som har vært gjort I magnetiske Nordpolen, det har vært på Antarktika, Sørpolen, vi har vært på tur I ørken I Midtøsten og flere steder. Det er veldig mye morsomt, og det skal vi fortsette med. Arctic Trucks ble jo startet på Island. Og det ligger jo litt I vår DNA, det med kjøring I fjellet på isbreer og I snøen, og bruk av bilene til det som de mest ekstreme laget til. Da. Så til å vise litt fram og få prøvd hvordan det da har vi jo tur til Island. Da. Og da tar vi begge dere kunder og de som ønsker med på tur. Kjører I fjellet, kjører på isbreer, bader I varme kilder og koser oss. Vi drar cirka 2-3 ganger I året på tur til Island. Og har gjort noe I over 20 år. Jeg fra Island, hvis du ikke har lagt merke til. Det jeg fra Island, faktisk. Det den dialekten jeg aldri vil kvitt. Den utviklingen på firma, fra 98 til det I dag, helt enorm. Og de ansatte som vi har på huset her, veldig flinke og spesielle mennesker. Jeg veldig stolt av de ansatte. Kunde som vurderer å kjøpe seg en Arctic Trucks, han kan gå inn på hjemmesiden vår, gå inn på bilkonfiguratoren, se hva vi har å tilby der, snakke med sin forhandler, og for all del ta kontakt med oss, og gå inn I detaljer og finne ut løsninger, og hva passer og hva ikke passer til hans bruk. Og vi her til å svare spørsmål og hjelpe til, så for all del ta kontakt hvis det noe dere lurer på.